Den er flunkende ny, splitter ny. Den er nesten 1500 kvadratmeter og en av de største offentlige tannklinikkene i Norge. Og den er i Møre og Romsdal. Ment å være med på å bedre de offentlige tannhelsetjenestene våre. Og sikre stabilitet og til og med kanskje fagutvikling for fremtiden. I utgangspunktet så er det ca. 15 000 pasienter som hører til klinikken, men i Ålesund kompetanseregion så er det jo over, nærmere 25 000 som vil ha tilhørighet til denne klinikken, sånn i første omgang. Men så har vi også naboregioner som i Sør- og Sunnmøre, Molde og Kristiansund, som henviser enkeltpasienter hit for hjelp og bistand når det er inne på kasus. I utgangspunktet så gir vi jo vanlig allmenn odontologisk behandling til alle sammen. Altså, i tillegg så har vi lystgass som vi kan bruke på de som er engstelige eller har problemer med tannbehandling. Og så har vi laserbehandling som vi gir til de som for eksempel har sprøyteskrekk eller gjerne vil behandle uten med minst mulig ubehag. Utover det så har vi jo hatt en kirurg. Vi får en barnespesialist, men med laserbehandling kan man også gjerne visdomstenner, og vi gjør en del spesialrettet behandling uten at vi har rene spesialister enda også. Fordi vi er et så stort fellesskap fagmiljø, så vi kan hjelpe hverandre slik at prosessen er trygge for både behandler og pasient. Det gir dem en stolthet, tror jeg, rett og slett. De har funnet seg godt til rette. Alle har fått vært med på å bygge denne klinikken. Alle har fått sagt det de ville, og de fleste har fått det slik de ønsker på mange måter. Små detaljer på veien er ikke alle som har fått det akkurat som de vil, kanskje, men vi har likevel hatt en veldig demokratisk prosess hele veien. Så dette er litt en sånn klinikk som alle føler de eier litt, og det håper jeg også pasienter og resten av befolkningen her vil synes, at dette er en klinikk for folket.